Kina, et land med lang historie og fascinerende tradisjoner. De siste 100 år har imidlertid vært preget av uroligheter og brutale omveltninger. Opiumskrigen, bokseropprøret og bitter borgerkrig med stor sosial nød. Det hele kulminerte med Maos maktovertagelse i 1949. Fra da var Kina et kommunistisk land, og folkemassene jublet til sin nye leder. Så lenge Mao satt ved makten ble han betraktet nærmest som en gud. Morgen og kveld skulle han hylles av alle, og bildet av ham skulle finnes i hvert kinesisk hjem. Men ikke alle var villige til å bøye kne for den nye religionen. Kristne og tilhengere av andre religioner gikk inn i en tid med hard forfølgelse og mye lidelse. I 1949 anslo man antallet kristne i Kina til omkring 850 000. De utenlandske misjonærene, 6000 i tallet, måtte forlate landet på den tiden. Vi skal i dette programmet møte to kvinner. Annie Skau Berntsen, representant for misjonærene som måtte forlate Kina, og som siden har måttet følge utviklingen for Kinas kristne fra utsiden. Og Quan Quang, bedre kjent som Mama Quang, den første representant for lederen av Kinas husmenigheter som kan gi oss i vest en personlig øyenvitneskildring av kristnes kår under maoismens forfølgelser. I 1938 reiste Annie Skau for første gang til Kina som misjonær. Hun ble plassert i Shenzhi-provinsen i Nordvest-Kina, hvor hun virket fram til 1951. En tid var hun eneste medisinsk sakkyndige blant 2 millioner mennesker. I denne tiden ble søster Annie en kineser med hele sitt hjerte. Inntil i dag så er det feltet der inne i Nordvest-Kina det mest dyrebare stedet på kloden for meg. Og jeg lengter til stadighet inn der. Du var misjonær i Kina da Mao og kommunistene tok over makten. Ja. Hvordan opplevde du de dramatiske dagene? Ja, det var dramatiske dager på forhånd, fordi at jeg følte så sterkt at Jesus ville jeg skulle bli når de andre misjonærene på feltet dro. Og jeg ble mer og mer sikker på at det var hans vilje for meg. Og i hans vilje var jeg sikker. Den andre tingen var, jeg lurte på hva slags skapninger disse kommunistene var, for det hadde jo vært så meget ondt. Så den natten de kom, så var vi samlet, vi kristne som bodde på misjonsstasjonen, og vi kikket ut gjennom vinduet for å se hva slags skapninger det var. Og til min forundring så jeg unge, trette, slitne, tynne, kinesiske gutter. Og det var som jeg snudde meg til de andre og sa, men de er jo kinesere akkurat som vi. Og jeg visste de var innenfor den grensen som Gud hadde gitt meg en spesiell kjærlighet til i det øyeblikk han ga meg kallet til Kina. Og fra den stunden av så visste jeg, det er slike som er elsket av Jesus, som er inkludert i Jesu forsoningsverk. Og jeg så aldri mer kommunisten. Jeg så en sjel elsket av Jesus, som jeg også elsket. Likevel så ble det jo veldige omveltninger og vanskeligheter for de kristne, som fulgte i kjølvannet av kommunistisk maktovertagelse. Ja, det var jo ikke noe rart i, for kommunismen er ateistisk. Og jeg fikk jo gå igjennom veldig meget de første månedene. Men Jesus var med. Han sier jo, se jeg med dere alle dager. Og den tiden så var det mer følbart enn noen gang før, synes jeg. Selv om jeg ble satt for anklagemøter og også i fengsel et par ganger. Men det større faren var, desto dypere var freden. Til slutt, i 1951 var tiden inne for at også Annie Skau måtte forlate Kina. Dette var en tung tid for henne. Men Gud ga Annie Skau et nytt kall til kineserne, nå i Hongkong, hvor hun fikk nedlegge et stort arbeid i å hjelpe flyktningene der. Hun var med og fikk i gang skoler og sykehus, som for eksempel Håpets Havn, sykehus for tuberkuløse med plass til 300 pasienter. Og barnehjemmet Solbakken for barn med cerebral parese. Slik fikk hun likevel tjene det folk hun elsket så høyt. Men det var jo på mange måter som et eksil.
Hvordan opplevde du det å være i Hongkong i stedet for i Kina? Jeg var en flyktning blant flyktninger. Det følte jeg bestandig. Og den første tiden, lengselen var kolossal, og vi hadde ingen forbindelse. Det var liksom ingen nye kristne som kom ut på mange år. Så vi visste så lite. Men vi visste at menigheten var en forfulgt menighet, en lidende menighet, og en menighet som gikk gjennom lutring. Anni Skau giftet seg i 1966 med Reidar Berntsen, og hun lever nå et aktivt pensjonistliv i Norge. Men hun fikk aldri vende tilbake til sine venner inne på feltet i Kina for ved selvsyn å finne ut hvordan det stod til med de kristne der inne. Derfor var det nok med en viss spenning og forventning hun i november 1983 møtte opp på Fornebu for å ta imot noen helt spesielle gjester fra Kina. Ektepar Kwong var på rundreise i Europa som gjester av misjonsorganisasjonen Åpne dører, og Anni Skau Berntsen skulle være deres tolk i Norge. Kwong mamma? Ja? Nå med en kveld og ny leine over. Nå til de har sjang bing og kjentse med i en kjent. Gønn kjent. Jeg er tong en gal sin, kjent av ni. Og jeg er tong en høytan kveld og leie høytan ni. Gwang i hva de kjæse. Hva se u dai sin jesu. Hva de zhou zhong. Se zhu zai zhong gu de nang bau. 我的妈妈从小很虔诚爱耶稣，她每天三次祷告，一次祷告3点钟，围传世界的教会，中国的教会，我们本家乡的教会，围着亲戚朋友，骨肉全部祷告。我小的时候常常在她身边，一起跟她做祷告。我还没有生出来的时候，主就告诉我妈妈说。 Mamma Kwong fikk gå på bibelskole allerede som 13-åring ved siden av annen utdannelse. Hun begynte sin evangelistgjerning 18 år gammel på den tiden da kommunistene tok over makten i landet. Og nå, over 30 år senere, kunne hun fortelle den vestlige verden hvordan forholdene egentlig var. Mange møtte fram for å høre henne på møtene som ble arrangert i Oslo, Drammen og Hamar. Norge har mange misjonærer som har sådd evangeliet sæd i Kina. Jeg er kommet for å fortelle dere. Evangeliet sæd som er sådd. Det bringer frukt, stor frukt. Herren har velsignet og brakt slik vekkelse til Kina, kan ikke skilles fra deres trofaste arbeid i misjonens tjeneste. Så vi må fortsette evangeliets tjeneste. Vi må be for Kinas fortsettende vekkelse. Må Herren i dag få lov til å virkelig være Herre over våre liv. Nå vil jeg gjerne fortelle litt om vekkelsen inni Kina. Nå har Kina vært under den kommunistiske regjeringen allerede i 34 år. Først så ble dørene lukket i landsbyenes menigheter.
Og senere så ble dørene i storbyenes kirker lukket. Det var bare noen få menigheter i de største byene som forble åpne. De tillot oss ikke å gå ut og forkynne evangeliet. Og på denne tiden var det mange, mange av Kinas store kristne ledere, som Wang Mingdao, som Watchman Nee, som mange andre, som ble satt i fengsel. Den tiden så sto vi opp klokken 3 om morgenen og begynte å be til Jesus. Vi sa, Herre, åpne evangeliets dør for oss, at vi kan vitne om deg. Herrens ord kom til meg og sa, jeg har satt foran deg en åpnet dør. Det er ingen som kan lukke den til. Om kirkens dør er lukket, begynn å tilbe Gud i deres hjem. Og plutselig så var det mer enn 300 medtjenere i evangeliets tjeneste som kom til oss. På noen få dager så kom de alle til hjemmet vårt. Vi spurte dem, hvorfor kommer dere? Og de svarte, Herren vil vi skal komme.我们在大学里，你知道我们怎么样传福音？我们到大学里就住在大学里的一个基督徒里面，然后我们到市堂去吃饭的时候，我们就来唱歌。我们不唱哪个字，我们好像就唱哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒。我们这样哼，哎呀，基督徒听出来，哎呀，很多年没有听到唱歌，那些大学生，你是信耶稣吗？你说我说是。这样他们就都来，我们就在大学里建立了团契，这样他们一个团契过一个团契，这样很快的复兴之火点遍全中国。 因为共产党说没有神，所以神就多行神迹，让他们看见摇神，而且对共产党那些官员太过逼迫基督徒，主为了要拯救他们，让他们知道你用脚来替测试难的，所以好主就医好他们的病，他们也认识神起来传福音。因为政治业来太大，他们思想不开，就神经分裂。 Fordi at det var slik lidelse og nød, så var det mange som liksom ikke, det ble for meget for dem, og de ble syke på sinne. På gatene så kunne du se mange av dem sitte der og kjenne og banne på mennesker. De kristne så gikk til dem og brukte Jesu kjærlighet og Jesu ord for å trøste dem. Og ba til dem i Jesu navn. Og så ble de helbredet. Og når de ble grepet og spurt av politiet hvorfor de trodde på Jesus, så sa de, Jesus har helbredet vår sinnssykdom. Hvordan kan vi annet enn å tro på ham? Hva mener vi når vi taler om kirken i Kina? Den offisielle protestantiske kirken kalles Tre-Selv-bevegelsen. Navnet viser til denne kirkens program, selvstyre, selvunderhold og selvutbredelse. På en annen side har vi de uoffisielle husmenighetene som blir forfulgt av myndighetene. Det er i disse husmenighetene at den virkelig store vekkelsen finner sted. Men mange kristne fra husmenighetene møter også opp på Tre-Selv-kirkenes åpne gudstjenester.
noen er redskaper i den ateistiske regjeringstjeneste, og andre bruker anledningen til å stå frem og forkynne det rene evangelium. Innen treselvbevegelsen. Men at det har vært meget ondt og sårt, det er sikkert. Med støtte fra lederne i treselvbevegelsen, utstedte myndighetene i 1980 følgende regler for kristne i landet.他们怎么接化我们，我们接着出去传道，他就接化我们那些热心虔诚、爱主的基督徒，跟末世把他们下载江流。所以你假如去看见三字在斗争那些爱主的末世，你的羊驴就一直的流。这个王明道啊、贾一鸣啊、依托生啊，很多很多的传道人都是被这个三字来接化，把他们下载江流，而且害死他们。 我亲生要被三次接化，三次带政府来抄我的家。我有四个孩子，大的孩子彼得，为主在1966年文化革命的时候，为主承认主的名。你要把你的圣经拿到乡下，包在稻草里，保存这本真理。 Tre dager før de kom til vårt hjem, de visste ikke de skulle komme, så sier Herren til meg, ta Bibelen din, pakk den godt inn, send den ut på landet og gjem den i høy og gresset der ute. Jeg gjorde som Herren bød meg. Tre dager senere så kom flere hundre mennesker. Det var politi, det var soldater og det var rødgardister. De brukte foten sin og sparket til døra, og døra falt sammen med en gang. Så tok de min mann og meg og bandt våre hender på ryggen og bandt oss på denne måten. Hvor er Bibelene deres? Hvor er dine medarbeidere? Hvor er menigheten? Naturligvis så kunne vi ikke forråde menigheten, vi kunne ikke forråde våre medarbeidere. Vi kunne ikke fortelle hvor Bibelen var. Så tok de alt i hjemmet vårt og kastet ut. De tok og brøt opp gulvet vårt for å se om det var Bibler der. De ødela veggene våre. De ville at mine fire barn skulle stå på en høy, smal benk. Tre dager og tre netter så fikk vi ikke lov til å sove, ikke spise, ikke drikke. De spurte barna våre, hva gjør far og mor hele dagen? Hvor er Bibelene deres gjemt? Mine barn svarte dem ikke. De spurte mine barn, tror dere på Jesus eller tror dere på kommunismen? Barna ropte ut, vi tror på Jesus. De tok noe og slo barna, så alle barna falt ned av denne høye krakken. Og så tok de min eldste gutt, Peter, 11 år gammel, og dro ham ut. Så slo de ham så at blodårene sprang, og dype sår, blødende sår over ham. De brukte stener og slo hans hode og sa, du er Guds barn. Nå må Gud frelse deg. Min Peter, den eldste sønnen, 11 år gammel, han sa, jeg takker deg, Jesus, at jeg har funnet verdig til å lide med deg. Jeg tok ham til hospitalet. Legen sa, det er ikke noe håp for gutten. Min Peter sa,
Mor og far, nå kommer Jesus. Han kommer for å ta meg hjem til mitt himmelske hjem. Papa, mamma, zai jian le. Far og mor, på gjensyn. Han full av fryd og glede, strålt ansiktet ut, og han gikk hjem til Jesus.我为主传福音，为主做三次见。第一次见是在1969年的4月份开始的那一天，我是在10个地方开大培灵会，那一次贵族的人特别的多，而且很多病人得到医治。他们得到医治，床床的人就来信耶稣。 一信耶稣，床床就来唱耶稣的歌，因为他们看见神迹，他们就大声的唱。政府问他们说：“谁叫你这一条歌？”他们说是光妈妈，所以政府就来抓光妈妈去在讲理。Mamma Kwang ble dømt til 20 års fengsel. Deretter ble det arrangert et offentlig anklagemøte med over 400 til stede, deriblant andre fanger. Disse skulle applaudere dommen, og lederne skulle lese opp en tilståelse som de forlangte at mamma Kwang skulle skrive. Men det skulle ikke gå helt som de hadde planlagt. Slik ble mamma Kwang redskap til vekkelse også i fengselet. Men det kostet. Hun ble slått og sparket av vaktene og levde i stadig frykt for dem. Imidlertid skulle hun få oppleve at Gud kunne forandre også på denne situasjonen. Vaktene aksepterte mamma Kwangs tilbud, og de kommanderte også de andre fangene til å hjelpe til med rengjøringen. Gud hadde lovt mamma Kwang å få henne ut av fengselet i løpet av 30 dager, til tross for dommen på 20 år. Det skjedde også. På den 30. dagen ble hun benådet og satt i frihet. Deretter fortsatte hun evangelistvirksomheten som før. Jeg
福音讲，人生的道路上只有耶稣才有信。娘是1970年，1970年，政府说这个光妈妈不得了，越来越不对了。现在广传福音的那些将放出来的时候，他们一信耶稣就祷告，主就成就他们出来，他就带妻带儿带朋友来听我讲道。我又在继续讲道，我们的同工讲道，我们在讲道的时候啊，说光妈妈又在哪个地方讲道，床在农村满田羊都是人，跑到不得了，就是要跑快一点到会场去，到城市去，城市啊大街小巷啊都是基督徒，一群一群。哇，政府发现了不对，要把光妈妈枪毙，让别人看见她枪毙，不敢再起来传福音。Hennes andre fengselsopphold ble kortvarig, merkelig nok. Til tross for trussel om henrettelse ble mamma Kwang satt fri etter en kort tid. Detaljen om dette fengselsoppholdet ville hun imidlertid ikke røpe før de blir presentert i en bok hun vil gi ut.大光阳啊，跟那些群众啊，工商队他们信耶稣，所以上次做这样就是去传耶稣，传好了就。Da mamma Kwang ble arrestert for tredje gang, fikk hun dødsdom. Vi vet at slike dommer var vanlige på den tiden, og de var slett ikke tomme trusler. Kulturrevolusjonens hysteri førte til de forferdeligste forfølgelser, hvor flere millioner kristne ble henrettet. De ble halshugd, skutt eller levende begravet. Men Gud holdt sin beskyttende hånd over mamma Kwang. 枪毙的时候，很多人我在死的行列中，他其他的人死，我一个人没有死。所以后来他怎么样来斗争我？三天三夜，72个小时，叫我哪里讲耶稣？我大量的讲，从耶东犯罪讲到新天新地耶路撒冷，虽然受了很多苦，眼睛要流血，床身要出血，但是我的声音没有改变。最后他们大受感动悔改，红卫兵工商队起来保证说，我们不愿意政府处死这个人。Brødre og søstre, 世界上的力量，什么是最大的呢？Hva den største kraft og makt i verden? 是枪行吗？ Det våpen? 是金钱吗？ Det penger? 不是。Nei. 是耶稣的爱。Det Jesu kjærlighet. 耶稣说他一闭集起来就吸引万人归主。Jesus sa når jeg blir løftet opp så skal jeg dra alle til meg. 只要耶稣的爱才能够征服人心。Om vi bare har Jesu kjærlighet, så kan vi seire. 多少千千万万应生的人都因耶稣的爱吸引来归耶稣。Titusener på titusener blitt dratt til Jesus på grunn av hans kjærlighet og har opplevet frelsen. Hvor mange kristne finnes i Kina i dag? Det spørsmålet det ikke enkelt å gi noe klart svar på. Lederen for det velinformerte forskningssenter for kirken i Kina, Jonathan Chow, antar at tallet nå over 50 millioner. Mamma Kwang og andre ledere for husmenigheten i Kina holder tallet for å være enda høyere, nemlig over 100 millioner. I alle tilfeller kan vi trygt hevde at den raske vekst som Kinas kirke har opplevd under 30 års maoistisk forfølgelse, kirkehistoriens største vekkelse. Mamma Kwang sa, be at ikke lidelsen må forlate den kristne menighet i Kina. For den har gjort store ting for Kina. Hvordan kan vi i Norge hjelpe de kristne i Kina? Først og fremst forbønn. De har kjent, de har merket forbønnskraft, og den fri. Vi kan bruke den når som helst. Og jeg tror at det norske folk burde reise seg opp og omringe Kinas menighet og det kinesiske folk i sine forbønner. Og så det helt klart, både fra hva mamma Kwang sa, og fra ropet som vi har hørt fra kinesere inne i Kina så mange ganger, gi oss bibler, send oss bibler. Med de mange titusener på titusener, ja millioner av nye kristne, og av alle biblene brent under kulturrevolusjonen, så det klart, de må ha bibler, de må ha åndelige skrifter, de må ha Guds ord.
så gjøre hva vi kan for å sende dem bibler. Og på nå, i 1981, og i 1981 så sendte Open Doors 1 million bibler til Kina. Men allikevel så er det ikke på langt nær nok. Ja, vi vet med Tongong, ta det da i Bønsenting så, Zua Tjuni, det var det i Bønsenting, du i Vantavling Hun. Det var en medarbeider som fikk en bibel, og så sier han, Herre, vil du gjøre det slik at jeg ved hjelp av denne Bibelen kan vinne 10,000 dyrbare sjeler for deg? Herren svarte hans bønn. En kort tid senere, så kommer det brev fra ham, og så sier han, lovet være Herren, det er allerede mer enn igjen enn 10,000 som er vunnet. Så Jesus sa, Herren sa, en sjel er mer verdt enn hele verden. Sammen med de oppmuntrende rapporter om enorme vekkelser, hører vi også foruroligende meldinger om teologisk forvirring, om religionsblanding og svermeri. Men hva annet er å vente når mangelen på bibler, undervisningsmateriell og bibelskoler er så stor som den er? Bibler på moderne kinesisk trykkes i dag, og mulighetene for å bringe dem inn i landet er absolutt til stede. Men det hele står og faller med vår vilje til å betale det det måtte koste. En bedre investering kan vel vanskelig tenkes enn å støtte overgitte, brennende kristne som midt i forfølgelsen setter Guds rike foran alt annet. Ah,